riktig god lørdag alle værvenner. Ja, det lurt å gå tur tidlig om morgenen, for da temperaturen ikke mer enn et par og 20 grader. Det skal jo ikke bli dobbelt så varmt, men det skal i hvert fall bli 41 grader, så nesten. I går hadde vi 44, i morgen skal vi også ha 41, og så skal det gå litt langsomt nedover, så det blir ikke så lang hetebølge denne gangen som sist. Og godt det. I går så hadde vi en liten sandstorm her. Det vil si storm og storm. Vi hadde skyer med sand, som da ja, gjorde biler skittent i et stort område. Det skal dere få se etter langtidsvarslet og temperaturoversikten. Og så kommer været i Stavanger til slutt da. Ja, dere ser, det mangler ikke på varme. Her er det temperaturkartet som viser at Spania er temmelig rødt. Men se, helt oppe i nord, hvor røtter var der også. Her ser dere en sky full av sand. Flere skyer full av sand. Så hvis du har bilen parkert under der det faller ned, så må den vaskes. Ha en riktig, riktig god lørdag. Nå kommer været i Stavanger. Stavanger, the most beautiful city in I Stavanger er det Storhuset har den beste temperaturen med 18 grader nå i morgentimene. Resten av Stavanger har bare 16. Det skal komme regn til kvelden. Skal det regne i morgen? Så fellesregnet er ikke over. Kanskje det kan komme noe sol og fint vær når fellesferien er over i august en gang. Det gjør jo ofte det. September også kan jo være en fin måned. Jeg håper at oktober blir bra, for da har jeg faktisk tenkt meg til Stavanger. Vi snakkes kanskje da. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Det begynner å stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut uten å vekse til. Fordi jeg mener at islamisme kan svaret til fascisme og nazisme i Europa.